Se jag får ut fingrarna. Jævla time på bussen i dag, ass. Ronny, som nettopp kom inn døra, skikkelig hardcore gangster. Ronny har satt seg mål å få totalt herredømme I Tønsberg. Derfor han startet både A- og B-gjengen. Mye mer kollektive, dette. Ja. Kyrre sitter lengst til høyre I sofaen. Kyrre skikkelig transue. Han tar grunnkurs på den videregående skolen, og det har han gjort de siste 4 årene. Omsiktig, ikke sant? Fullt av lys og drit. Narve sitter midt I sofaen, han manisk oppgitt. Han mener at vi burde innføre anarki, men han synes at vi burde beholde jordbruksdepartementet, for vi trenger jo mat, ikke sant? Ellers disse 3 guttene helt normal, sunn ungdom. Skulle hatt noe hoga og røyke nå, ass. Hva faen det? Du shit! Var det harsj? Jeg vet da. Øy, Narve? Har du noe rullings? Power to the people back once again for the renegade master default damage the ill behavior back once again for the renegade master default damage power to the people back once again for the renegade master default damage the ill behavior back once again for the renegade master default damage power to the people back once again for the renegade master default damage the ill behavior back once again for the renegade master default damage power to the people back once again for the renegade master Øy, Narve, du har ikke noe mer rullings?